Yes, da vi rett inne på stand til Sondre Paps og Squeak Force på Spillexpo 2015. Og med oss har vi Mino Nord, som skal utfordre Sondre i Tripp Trapp Tresko. Og siden du gjest, så skal du få lov til å starte. Så, Sondre, takk deg. Streng utgangelse her, ja. Streng paps her da. Det var en veldig rar åpning. Ingen gikk på senter. Det tok det lett. Det tok det lett. Det gikk fort over. Da blir det blodfisk på gutta. Så enkelt kan det altså da gjøres.